Yeah, you should all join. And then we make party. Yeah. Yes, with bowl of brews and popcorn. And coming together. I wish. Circle What? jerk. Oh God. Fuck you, Oliver. Det var ikke det jeg mente å si. Det var ikke det jeg mente å si det til. Jeg mente å si det til det der brus og popcorn. Du kan save det her, så kan jeg vise det. Det er fucking... Fucking, jeg mente egentlig å si at jeg var enig i, men det er brus og popcorn.